Velkommen til Radio Nordre. Media! Og det er på tide med en ny spoilercast. Det er lenge siden vi har hatt spoilercast av spill. Oh yes. Var forrige gang Doki Doki Literature Club? Er det så lenge siden? Jeg tror ikke vi har hatt noe spill spoilercaster utenom det. Å, helvete. Og nå er det spoilercast av Life is Strange True Colors. Og med meg på denne her reisen gjennom følelsesspektret til folk og aurene, så har vi jo Øystein Sørheim. Hei, hei. Det er meg. Og så har man noen andre som har vært på veldig mange spoiler-crafter. Ikke akkurat så mange spilt spoiler-crafter, men ja, Olsmann og litt sånn. Robin Kjernsmo. Hei, hei. Yes, Life is Strange True Colors. Det var et spill som kom ut i, var det 2021? Jeg husker ikke. Jeg kan lett sjekke. Bare for at vi... Så at vi gir ut riktig informasjon. 2021, ja. 10. september 2021. Så... Ja. Det... Cirka 3 år gammelt, da. Ja, da er det på tide å prate om det, synes jeg. Men spoilercast var en passende måte for meg å få ut fingeren og få spilt det. Ja, men her. Så... Ja, jeg spilte det i fjor. Ja. Fordi plutselig lå alle Life is Strange-spillene var inkludert i PlayStation Plus. Noe, eller den der midt-tieren, og jeg har jo det, så jeg spilte gjennom alle sammen. Og da spilte jeg gjennom True Colors for første gang. Ja. Men det er ikke galt å få alle de inkludert. Nei, det var greit det. Yes. Life is Strange True Colors er litt som de andre Life is Strange-spillene med at det starter ikke sånn kjempe-action-fullt og spennende og sånt fra episode 1. Sånn, det tar seg jo opp, heldigvis, men... Det er jo pleier å sette, ta litt tid å sette universet. Men for sånn, her så er det jo ikke Max, for eksempel, og sånt. Her er det noen andre krefter som er i sving. Nemlig det å se aurene til folk. Og da kunne se... Ja, og du kan vel også tiltrekke seg, eller du kan liksom fjerne følelsen alt på seg. Hvis noen har noen sterke følelser, så kan du se dem og ta dem bort. Og så kan du grave seg inn i minner og sånt. Og tanker. Mm. Ved hjelp av aurene. Og det er jo ikke gale å klare alt det. Nei, det er ikke det. Men, ja... Skal man bare starte ifra, liksom, når man, ja, først, ja, nyte vakre naturbilder? Som man egentlig kan gjøre. Ja, første episoden er jo relativt rolig. Det er jo introduksjon til denne byen. Ja, og det er så mange ser på det shotet der i det spillet. Det ser nydelig ut, det spillet. Det er det grafiske, så er det kanskje... Det er penast. Det er naturlig kanskje at det... Ja, det er kanskje litt naturlig at siden det også er det nyeste. Men det ser bra ut. Det ser veldig, veldig bra ut. Og
Det som med disse her natursekvens, eller det man liksom ser i miljøet rundt seg, eller, ja. De kan man jo sitte på i evigheter, og bare høre sånn beroligende musikk bak og sånt. Og der de liksom en lost opportunity å ha en achievement for liksom stirre ut i den vakre naturen, eller nyte utsikten i en time, eller. Det hadde vært litt sånn, ja. Funny achievements, hvis det hadde vært. Det eneste spillet jeg vet som har en achievement for å sitte i ro in-game er Stray. Ja. Har en achievement for å, at den katten skal ligge og sove et ord en time, hvis ikke det er flere timer. På tirsdag så tok jeg jo achievementen Commitment i The Stanley Parable. Ja. Og det er jo å spille The Stanley Parable for the duration of a Tuesday. Mm. Som da er et døgn innenfor en tirsdag. Ja, den har jeg også. Den har ikke jeg. Jeg har den faktisk to ganger. Jeg har det på... Nei, jeg tror jeg har gjort det to ganger. Jeg husker ikke om jeg har gjort det også på PC, for jeg har gjort det både på PS4 og PS5-versjonen av den Deluxe Edition som kom. Nice. Men jeg tror ikke jeg har gjort det på PC. Jeg har bare gjort det to ganger. Ja. Jeg tenker å gjøre det på Deluxe etter hvert. Nå tok jeg på den gamle... Men Deluxe må... Den må siden jeg ikke gjorde det forrige gang jeg spilte, så må jeg vente i litt under 10 år. Ja. Mm. Men... noe som ikke tar 10 år å spille igjen nå, er jo Life is Strange, tror jeg kaller. Mm. Og... Men... Man får jo møte broren sin igjen etter lang, lang tid. Og da kommer det viktigste valget i Gabe, hele spillet. Gabe, er det hva han heter? Ja, Gabe. Da kommer det viktigste valget i hele spillet. Man får faktisk ikke viktigere valg enn dette her. Tok du å shake hands med Gabe? Eller klemte du Gabe? Jeg... Jeg er litt usikker på hvordan jeg jakter på hva jeg gjorde på valg, siden jeg har ikke spilt det selv på et, over et år. Men jeg er vel en klemmer, så jeg tror jeg gikk på klemmen. Det er jo klemte, lenge siden. Det var lenge siden du har møtt din bror, så det er en koselig moment, så jeg synes klem passer seg fint der. Ja, du gjorde med alle det samme valget, og det er jo litt gøy. Så... med alle ga Gabe en klem. Og hvis folk hadde visst hvordan ting utspiller seg videre i spillet, så tror jeg enda flere hadde gjort det. Ja. Mm. Men da får man jo se liksom så, hvor man skal bo, blant annet da. Og... Den der ja. Baren som man skal bo over. Så det er spesielt å bo over en bar. Det er nesten... Ja, da er det greit å ha lett tilgjengelig. Ja, nesten som How I Met Your Mother. Jeg får den viben, liksom. Men ja, man hjelper jo litt til i baren. Med litt drinker og forskjellig sånt. Og så er det at man skal... Ja, man ser den... leiligheten man skal bo i og pakke ut og forskjellig sånt. Og, ja. Ja. Så det er liksom sånn. Ja, det går rolig for øyeblikket. Men det skjer jo noe mer etter hvert. Mm. Og hva som skjer videre? Det er så oftest det. Ja, hva som skjer videre i episode 1? Nei, du får jo blant annet, så banker det pent på din dør, så kommer det en veldig sint mann som heter Mac. Ja. Og sier at, Gabe har på en måte ligget med dama hans, og vil ha grisebankene. Yes, og da var, ja. Da var liksom, endelig, nå tok spillet seg litt opp. Det var liksom sånn, nå var jeg sånn, for jeg var klar for at spillet skulle
komme litt mer i gang, på en måte. Noen ganger så er det jo litt treg start, og da... Men da ble man interessert av den første auraen, som det var sinne. Men de er røde. Og så fikk man se det, liksom. Og at man ble litt påvirket av de her auraene, og hvis de har kraftig nok følelser. Yes. Men, ja. Man utfordrer, ja. Utforsker jo litt byen, generelt også. Ja, du får jo hilse på flere av som bor i denne byen. Den første episoden er jo på en måte en slags bare velkommen hit, og så får du hilse på alle som bor der. Ja. Og... Men, det er fint. Ja, det er ganske praktisk da for spillskaperen at det spiller, at den byen er så liten. Ja. Det er det. Da slipper de liksom å lage noen veldig, veldig, veldig mange hus og sånt. For det er jo ikke bare bare hvis de skulle lage en litt større by. Det hadde tatt litt lengre tid, kanskje. Men, det hadde du nok. Ja, man ser jo innom blant annet Record Storen, som man kommer til å komme innom et par ganger. Ja, det er mye som skjer inne der. Ja. Og da var, det mener på at det var jo et av bildene fra spillet var fra den der platebutikken. Fra det, der med det studio, liksom. Så jeg synes det var liksom at dette her, dette har jeg sett før, liksom. Ja, nå så ikke jeg traileren eller noe reklame på spillet, rett og slett for å holde meg unna spoilers. Så det kan ikke jeg si stemmer eller ikke. Nei, bare så på Steam-page. Nei, jeg har ikke... Jeg husker kun... de første trailerne før spillet kom ut, men det... Jeg husker ikke hva de viste, jeg husker bare at de annonserte når de annonserte det. Og, men det... Det er jo 3 år siden når de annonserte det. Ja, det er fett. Nå var det før. Altså, jeg synes det er i alle fall greit å vite litt om hvilke krefter man skal styre med og forskjellig sånt, liksom. Men da har jeg jo bare sett på sånne offisielle ting, sånn som på butikksiden, liksom. De har jo ikke sånne der, svære spoilers der, liksom. Det hadde vært veldig rart hvis, liksom, de hadde kommet med slutten av episode 1, for eksempel, tydelig i... På butikk, ja. Det hadde vært litt dårlig butikk. Ja. Mm. Det viser masse trailer som har mye spoiler i seg. Kingdom Hearts 3, for eksempel, har en trailer for sluttkapitlet. Ja. Som kom ut før spillet kom ut. Ja, men Kingdom Hearts har så komplisert historie at det liksom sånn... ja, folk klarer det. Det var sånn spoiler hele sluttkapitlet. Fortsatt, jeg synes det fortsatt er rart at de bare har en egen trailer. Det heter også The Final Trailer, men de trenger ikke å ha The Final. Hva? Vanligvis er Final Trailer den siste traileren før det kommer ut, ikke traileren om slutten. Ja, de misforstår det da. Ja, de misforstår. Mm, sånn kan det jo skje. Men... ja, etter man har utforsket litt og forskjellig sånt, så man jo, får man jo et annet valg. Når du kommer til denne her Eaton, heter han vel? Han er gutten? Ja, han lille er gutten, ja. Ja. Og da er det jo liksom om man skal ta og ja, beholde hans hemmelighet om hans planer, eller om jeg skal tenke på hans sikkerhet. Ja, for han planlegger jo å gå opp i på en måte den gamle gruva opp i ravinen der og leke og ha det gøy. Og det er jo sånn som barn skal få lov til, skal de ikke det? Ja, ja, helt vanlig det. Og jeg har tatt, min approach i dette spillet har vært sånn at jeg har
gått for liksom at ærlighet varer lengst. Så jeg har vært veldig ærlig og direkte gjennom spillet, på en måte. Ja, det var jeg også det der. Det var aldri at jeg løy eller at jeg liksom prøvde å beskytte noen som jeg ikke likte. Eller noe sånt. Jeg sa ifra, sånn var det, du Øystein, du slo til Jota, for eksempel. Ja. Ja, nei, jeg vanskelig, akkurat nøyaktig hva valgene jeg gjorde, det er lenge, alt for lenge siden til at jeg husker nøyaktig hva. Kanskje du ville spilt det på nytt? Ja, men det hadde ikke jeg tid til. Jo da, du tar det nå på 5 minutter. Kom igjen, chop chop. Ja. Speedrun. Ja. Det hadde vært interessant, det her, å speedrun av Life is Strange True Colors på 5 minutter. Ja, det tror jeg er vanskelig. Det hadde vært GG. Ja, ja. Men etter hvert så må man jo ut og, ja, hva skal man si? Ikke etterforske, men litt sånn finne ut av hvor pokkeriten blitt av og sånt. Til noen kommer de jo borte plutselig. Ja. Og da havner man jo fort oppe med gruver og forskjellig sånt. Ja, det er liksom gruvevandring. Så, ja, man er liksom ikke så fremmed for det liksom da. Jeg tenker på... Nei, det er jo en gruve, altså... Det er et gruvesamfunn dette her. De er veldig avhengig av den gruva, eller de var i hvert fall det gamle der, så ja. Yes. Gamle dager. Og så ender man jo etter hvert opp i, ja. Ja, man kommer litt opp i høyden og forskjellig sånt. Og så kommer man jo etter over hvor iten er. For han er jo på liksom andre siden. Ja, i en fjellskrent, eller hva man skal kalle det. Ja. Ja. Og er redd for et eller annet monster, eller noe sånt? Jeg tror at, ja, for han tror han står et monster, eller et eller annet. Ja, dette synes jeg synes den delen er vel, siden det kommer jo aldri opp igjen det. Nei, det gjorde ikke det, sånn, eller... Det nærmeste du kommer å være inne i hans fantasi er jo i episode 3. Ja, for episode 3... Det kommer jo til å komme dit. Ja. Nei, ja, nei... Men han har jo en livlig fantasi, det er jo... Blir jo presentert flere ganger det også. Ja. Men ja. Men da må man jo få han over til den trygge siden, liksom. Og overbevise han, og da må man nå inn i redselen hans og se dette her monsteret og forskjellig sånt. Ja. Og når man har fått han trykt over, så tenker man, ja, nå er det vel det verste over, men nei da. Det kom ut veldig stort. Nei, ja. Ja. Fordi det er en liten pang-pang. Ja. Pang-pang. Og... De hadde vel... Ja. Ja. Ja, for det var vel et eller annet sånn at det skulle skje en eksplosjon. Sånn... Det var en planlagt eksplosjon. Var ikke det? Jo. Eller var det senere? Men det vet får man ikke vite om før... Ja. Før... I episode... Er det episode 2? Må få vite det. Men i alle fall... Jeg tror det blir beskrivet i... Ja. Så vi som spiller i alle fall vet ikke om dette her. For øyeblikket. Men da ender jeg opp med at... ja, hva skal man si? Gabe blir litt most. Ja, han...
Bitte litt, ja. Ja. Han blir i hvert fall såpass most at han dør jo. Ja, så det er liksom sånn. Og da er det liksom bare sånn at, ja, da slutter det på en liten cliffhanger, eller hva man skal si da. Sånn bare at, å ja, ja, de bare tok og drepte han i første episoden. Ja, trengte ikke han lenger. Spoiler alert, by the way. Men, det må man forvente når det er spoilercast. Ja. Yes. Spoiler alert. Det er liksom poenget med spoilercast. Voldemort dør. Det var unødvendig å spoile, for det har ingenting med det spillet å gjøre. Nei, jeg har ikke kommet så langt engang, jeg. Nei. Nei, du ender på film 1, du. Var det ikke det? Jo, det siste jeg så, det var når han der, han er... Dudleif, tror han heter. Han får sånne grisehaler av en sånne sleggete mann. Jeg har ikke kommet lenger enn det, ja. Nei, du, det er for skummelt for meg. Det var rart. Jeg skjønner, du kommer dit hver gang, og så er det sånn, shit, får prøve neste gang. Da pister det på meg. Ja, så får du prøve neste gang. Yes, så får du prøve. Yes. Men ja, det var i alle fall episode 1. Og så... Det var det. Ja. Jeg kommer ikke på andre type valg som var liksom sånn, som jeg nå nevner fra episode 1. Nei, det var ikke... Nei, ikke noe viktig. Nei. Sånn. Da kan vi jo hoppe inn i episode 2. Ja! Yay! Og det starter jo med en litt sånn seremoni. Eller, ja, kan man kalle det. Jeg vet hva som skjedde i slutten av forrige episode, så var det litt viktig. Ja. Jeg vet ikke hva det heter på norsk, men det er i hvert fall en sånn away. Om det er sånn minneseremoni eller minnestund. Eller? Minnestund er det vel det heter, kanskje. Ja, jeg kom forresten på en ting som et valg som man nå får i episode 1. Og det er jo om man skal på en måte... VM på løgn om at ja, at man har erfaring fra utelivsbransjen på en måte, eller ja, noe i den duren, eller om man eller om man skal være ærlig og si at nei, nei, dette her har jeg ikke gjort før. Ja, det er å være ærlig. Ja, det var gøy. Ja, jeg føler ikke at jeg nå vinner på å lyge om det liksom, men ja. Det der er minnestunden for Gabe, der man er litt speechless, kan man vel si. Ja. Ja, det skjer jo ganske plutselig. Men da får man i alle fall bekreftet at ja, han overlevde ikke å få de steinene over deg. Det hadde vært litt, kanskje litt rart. Ja, men man får jo aldri se kroppen. Kanskje G bare tenkte, yes, nå kan jeg dra til syden. Ja, men i Olsenbanden... Han kommer tilbake i oppfølgeren. Ja, i Olsenbanden, så det er veldig mye som folk tar og tåler. De tåler liksom noen eksplosjoner og får noen bygninger over seg og forskjellig sånt, så... Det er for så vidt noe som skjer senere i spillet også, som kanskje... Som egentlig var... Kanskje som kanskje overlever på grunn av plott armor, muligens. Det er noe som han kommer til det, men... Men han her dør i hvert fall da, for han var ikke viktig nok til plott armor. Ja. Men videre i episode 2. Så... Jo, du skal jo gå rundt og snakke med diverse folk, eller du har, ditt egentlige oppdrag er å gå og snakke med hun i blomsterbutikken, men du tar jo en liten detour og går innom på en måte både record store, der du snakker med Steph, der du blant annet skal velge hvem som skal være skurken i denne larping greia. Det er blant annet en larpeseksjon. Ja.
Hvor du også kan lage din egen karakter. Hvis du ikke gjør det, så får du en sånn pre-made build ting. Jeg valgte i hvert fall å ta meg den tiden og lage min egen karakter. Og så Ja, og det det er vel også i likte det. episode 2 som man tar og spiller fotball med Steff. Ja, for å få henne til å bli litt Ja. gladere. Og der jeg var så nære på å vinne den tredje kampen, men jeg vant i hvert fall de to første. Men det der var jo så typisk. Siste må alle vinne, nesten type. Den som vinner siste, den vinner alle. Den er the champion. Ja. Ja, den siste har vært 1000 poeng. Ja. Yes. Men ja, vi fikk jo litt racing på det etter hvert i alle fall. Så jeg er Ja. for å ikke ha spilt så mye fotball, fordi ja, jeg har aldri vært noen fan av fotball. Så jeg er veldig fornøyd at jeg liksom at jeg klarte å vinne 82 kamper i alle fall. Så. Og hadde man kunnet prøvd igjen, så hadde jeg nok tatt og prøvd det en gang til. Jeg gidder ikke å rise etter Ja. checkpoints eller noe sånt, liksom. Bare for det. Det gidder jeg ikke. Tusen. Nei. Men hvis det hadde vært å ta en rematch, så hadde jeg. Så ville jeg prøvd det. For når man var så nære, så var det sånn. Men jeg, sånn, det var jo stigende vanskelighetsgrad. Første runde, den var vel relativt enkel. Og så var det litt økt vanskelighetsgrad på toen. Og treen, så var, ja. Bare da Da hadde jeg var tatt det det opp. litt verre igjen Ja. på slutten den siste runden. Det var ikke bare bare. Og da får man jo vite at Ah. Steff og Gabe pleide vel å spille en del fotball. Ja, det var liksom deres Ja. greie. Så det er litt sånn. Ja, så det blir jo litt minner om sånne type ting da. Ja. Men ja, man er innom flowershopen ett til slutt. Og Ja, da der hun der ja. Jeg husker ikke hva hun het, hun der gamle kjerringa, men hun har i hvert fall demens. Kjerringa med staven. Kjerringa med staven, ja. Så skal du da hjelpe henne å huske hva som skjedde den dagen, liksom. Med å gå rundt og liksom, ja, du åpnet butikken og snudde skiltet, ikke sant? Ja, kanskje du fikk en telefon. Ja, fikk du noen bestillinger i dag, da? Kanskje vi skal sjekke kassa og se om det ligger noen kvitteringer der. Og da får vi vite at hun har da glemt at Gabe er død. Og da får du jo det valget om du skal fortelle henne at Gabe har daua, eller om du bare skal holde kjeft. Og jeg valgte da å fortelle det. Som sagt, jeg valgte å være ærlig the whole way. Ja, mens jeg tok jo streama de to første episodene på Twitch. Ja. Og da spurte jeg jo, men hva var det du valgte? Og så da ville jeg prøve å ta det motsatte valget, bare for å se hvordan det gikk, da. Ja. Så da det var en av de få gangene som jeg løy i spillet. Men da var det mest fordi liksom, jeg ville prøve å ta det motsatte valget. Ja. Så det var noen ganger at jeg tok motsatt valg av Robin for å bare få den andre sida av det. Men da var det til tider at det var ikke det som føltes riktig for meg å ta, liksom. På noen av de, da. Men ja. Men etter det så skal de jo gå rundt og prøve å finne han der Mac for å få noe mer svar. For han avslører jo under denne minnestunden at han fikk ikke noen telefon ifra Gabe om at de var der oppe i fjellet. Og da må du jo da løpe litt sånn frem og tilbake. Først må du gå og snakke med Gabe, men han vil ikke snakke med deg. Og så må du gå og finne kjæresten hans, og så vil ikke hun snakke med deg, men du leser følelsen hennes, og så plutselig vil hun snakke med deg.
Og når du da får vite sånn key information, så går du for å snakke med meg. Og da rømmer han ifra deg. Og så får du se liksom hans perspektiv da, eller du får gå inn i hans aura der du får se liksom hele byen basically hater han da. Hvor du da får vite at dette firmaet, dette gruvefirmaet, de presser han. Hvor du da får valget mellom om du skal roe han ned, eller bare gå din vei. Ja. Og da roer jeg og han ned. Ja, det gjorde jeg også. Og det virker som at de fleste tok og gjorde det. Jeg ja. Tror jeg også roer han. Det er det som noe jeg ville gjort. Ja. Og, men et av de valgene som jeg angrer litt på, siden på et tidspunkt så var hun mora til Ethan. Ja. Hun var jo litt hissig. Og da tok jeg ja, et... Og da, vi, det er jo i episode 3, det. Ja. Men det er bare et av stedene jeg angrer på valgene mine. Ja. Da var det på grunn av at du hadde gjort det andre. Men ja. Det tok jeg absorberte sinne. Men det fikk jo bittelitt konsekvenser. Men ja, videre i episode 2 så er det vel etter at man vil få tak i noe, ja, finne litt beviser eller noe sånt. Ja. Og da har hun en som ikke husker helt nærmene på nå, en USB-stick som man har lyst til å få tak i. Ja. En minne. Husker ikke hva hun heter. Jeg husker ikke hva hun heter. Ja. Hvertfall minnepinne da, men. Yes. Men, ja. Man får jo etter hvert tak i den der minnepinnen. Og der får man jo vite litt sannheten om at de prøvde liksom å utsette sprengning, eller ja, avblåse den planlagte sprengningen og forskjellig sånt. På grunn av sikkerheten det... til Ethan. Men ja. Det ble det ikke, ja, det ble ikke tatt hensyn til i det hele tatt. Men skal vi gå innom episode 3 før vi da hopper innom episode 4, som er den der USB-stjelingsepisoden? Skjedde det i 4? Yes. Ja. De går litt opp inn i hverandre, men samtidig så er det liksom, det er ikke så farlig at vi går litt hulter til bulter. Siden det er jo sånn cirka. Nei. Det er jo bare at vi skal snakke om våre følelser om spillet. Hvis folk vil ha et skikkelig sammendrag, så går de på YouTube og ser et sammendrag. Da hører man ikke på en spoilercast for å få det skikkelig sammendraget. Men ja, episode 3, det er jo det veldig som en LARP-episode. Ja, det er LARP-episode. Ja. Og det var jo min favorittepisode. Ja, sånn. Selv om jeg ikke er en LARP-dude. Ja, sånn. Ja. Da ble jeg plutselig spillet RPG. Ja, men når det bare var liksom de usynlige tingene, så var det ikke så spennende, men etter hvert så fikk man faktisk se. Da ble man puttet inn i en litt mer skikkelig verden, eller hva man skal si. Og da tok det seg betraktelig opp. Ja, når du er hans følelser. Ja, da tok det seg betraktelig opp. Når man liksom, ja... Da ble det veldig actionfull plutselig. Men det var litt den der street fight og nesten aktig og sånt, liksom. Det var den type view på, da. Men da, ja. Det var jo... Store deler av episoden var jo larpinger. Det som jeg synes er spesielt er at de fikk med hele byen. Ja, alle var med. Du kunne reise innom alle butikkene i byen, og de var med. Ja, så akkurat det synes jeg var litt urealistisk.
Ja, men hvis det Han bare var en gjeng med folk som hadde hengt i parken, liksom, så hadde det vært én ting, men Ja, altså, det er jo en by med kanskje hvor mange innbyggere er det der, da? Det er ikke alle du ser, men si at det bor 100 stykker der, da. Så at store deler av byen blir med, det kan jo gå. Ja, Ja. men det er ikke veldig vanlig den egentlig, uansett da. Sånn. Fordi LARPing i seg Nei. sjøl, det er veldig nisje. Det er liksom sånn det er mye mer nisje enn det D&D er. Ja. Så sjøl om jeg er glad i D&D, så kunne jeg aldri holdt på med LARPing. Det ja. Nei. Det hadde ikke Og Jeg er jeg for som hadde spesielt sett at vi interessert, da. skulle ha en LARP-podcast i 2025. Men nei da. Du får med Per Simen. Ja, meg og han får LARP alene Yes. på Og soverommet mitt. dette er en detalj som Jeg vet det er mye seinere, men det er en sånn detalj som ikke er vitt Det er ikke vits i å spare den. Da kan man ta den nå som man husker den. På et Ja. tidspunkt så ser man jo faktisk at de tar og spiller D&D. Man ser den elskede D20-terningen. Så det er jo ja. Det varmer hjertet mitt. Det er ikke en viktig og stor detalj i hele storyen i seg sjøl. At de spiller D&D, det varmer hjertet mitt. Ja. For ja. Sånn Det er vel et av de tingene som er hovedforskjellen på LARPing og D&D, at i D&D så har man jo på en måte et litt mer satt regelsett og litt mer Man har liksom terning og sånt for å liksom At man ikke alltid vet hvilken vei ting vil gå. Ja. Hva mer skjedde i den der LARP-episoden? Ja, fordi det er et eller annet som skjer på Jeg husker ikke når festivalen var, men på festivalen var vel Festivalen er episode 2004? fire. Ja, men Ja. det skjedde ikke noe mer. Altså, det eneste du da gjør egentlig i den episoden, det er du larper, og så går du rundt og prøver å ta det sinnet vekk fra hun Ja, der og der. Og kjerringa. da tar vi vekk siden hennes. Og hun sier liksom at sønnen er jo noe av det viktigste i livet hennes, men hun hater han nå, liksom. Og det er liksom det er veldig spesielt ting å høre, liksom. Men i alle fall så velger jeg å absorbere sinnet pga. at det var motsatt av ditt valg. Og når jeg kommer til leiligheten, da, så har jeg jo ennå det sinnet inni meg. Og det går utover Steff og What's His Face. Ryan Ryan. er what's his face. Ja. Steff og Men Ryan. ja. Og da ender jo de opp med å gå. Ja. Så der er liksom der ser man en gang faktisk at your action has consequences. Men jeg Men da kan vi jo Ja. gå på episode fire, som er den der festivalen. Ja. Ja. Og det er jo Ja, det er den beste episoden, syns jeg. Ja. Det var min Ja. favorittepisode. Siden det var liksom bare Jeg sånn kan være enig. Vi hadde på en måte hele spekteret av Man starter jo litt koselig den festivalen, og så har han en fin slutt. Ikke fin, kanskje, men han har en ganske actionfull slutt. Ja. Nei, Det ja. kan Nei, man men trygt ikke si. sant. På festivalen så kan du gå rundt og snakke med folk, og du kan velge om du vil gi en rose til enten Steff eller Ryan for å få den romantiske gnisten mellom en av de til å Ja, bli fordi Du kan forsterket. også velge Ja. å ta ingen av dem. Ja. Ja, det går òg Og an. det Du er kan jo velge bare fuck you. Men dette her er jo en Jeg veldig tok sånn Steff. Ja, jeg går og tok og ga en rose til Steff, og det gjorde Robin òg. Jeg òg. Men vi har jo litt tidligere hatt noen valg på sånn siden man For eksempel når man var alene med Ryan i Guds frie natur, eller hva man skal si. Så fikk man jo velget mellom å gi en handshake eller en hug
der jeg tok og ga ja, han en handshake, for jeg tenker at jeg skal friendzone han så hardt jeg kan. Ja, jeg tenkte liksom, faen, nå har fyren grått, han fortjener en klem, men jeg angrer ja. På det. Selv om jeg på en måte endte opp med Steff allikevel. Ja, hadde det jo konsekvenser? Nei, eller når du klemmer han, du vet, når du larper, når han ligger på bakken etter du har drept han første gang som ulven, så kan du lese følelsene, så da ligger han der og bare sånn, åh, hvorfor liker hun ikke meg? Jeg skjønner hvorfor hun liker Steff, hun er jo kul og alt sånt der. Ja. Wow. Men, sånn, det er vel kanskje litt, sånn, jeg lurer i alle fall på hvordan episode 5 hadde blitt hvis man hadde gått for Ryan, sånn. Han er jo ikke det populære valget å ta. Det er veldig tydelig at nei. Liksom Steff var den som flest folk valgte. Men i alle fall, man gir rosen da til Steff, og hun vil jo møtes på taket senere. Men inne på den festivalen i alle fall, så er det jo sånn at man blir presset ut til å spille foran publikum og forskjellig sånt. Og der, ja. Ja, der sangen blir veldig sånn, det stopper utrolig brått. Jeg vet ikke hva jeg reagerte på. Hvor brått sangen flytta. Ja. Men ja, man møter jo Steff oppe på taket. The roof. The roof, roof. Mm. Og da får man jo egentlig velge om man vil ja, gjøre noe mer mellom de gnistene som har oppstått. Mm. Hvor du da kan lese følelsen hennes der hun vil at du skal kysse henne. Mm. Og det gjorde jeg da. Ja, jeg er god. Ja. Jeg også. Mm. Men du er ganske sikker på det. Jeg var ganske for det forholdet der mellom de to. Yes. Ja. Det forholdet hadde man lyst til å få til å funke. Mm. Og så vi har jo funnet ut alt dette her med ting som var på USB-stikken, og man sitter med mye informasjon, og da velger man til å gå til Jed og fortelle hvordan tingene henger sammen, og liksom, ja. Og jeg hadde veldig lenge hatt sånne, hva skal man si, øksemorder-vibes av han. Ja. Mm. Så jeg ble ikke så forbauset når jeg visste meg at han ikke var helt til å stole på. Siden på et tidspunkt så drar jo han opp en skytepeng. Skytepeng, peng, peng. Yes, og du blir skutt. Og dette ned ja, i gruva. Ja, og støtter du ned. Ja. Altså, du ned. Både at du får et skudd i hovedet, og dette langt. Det var langt og mye dunk-dunk, det... Ja, og det er liksom det at du overlever, det er... Ja, det er plåtsarmer, liksom. Hadde det ikke vært for at det var protagonisten, så hadde personen dødd. Garantert. Ja, nå var det ikke hodet hun ble skutt i, da. Hun ble jo skutt i siden. Ja, ja, hun ble skutt i siden. Det er jo ingen som overlever et headshot. Mm. Nei. Men hun har sett da at hun, altså, det er ikke bare det at hun overlever, men hun kan jo gå rett etterpå. Ganske sånn. Men ja, ja. Det, ja, men man blir rett og slett skutt, og så, det er vel der episoden, men det er vel der episoden hun stopper? Ja, det er der episoden slutter, ja. Det slutter med den drama at hun faller ned der. Ja, og da er det liksom sånn, det er jo en sånn, ganske solid slutt, kan man vel si. Ja. Det er sånn, jeg lurer på hvordan, fordi
det her er jo, alle episodene blir jo sluppet samme dag, så folk kunne jo på en måte gå rett til episode 5. Jeg lurer på hvordan folk hadde tenkt hvis de måtte vente, at, sånn som i toeren da, at de måtte vente liksom 2-3 måneder mellom hver episode. For det dramaet der hadde vært tungt å måtte vente i 2 måneder for å få svar på. Ja, yes. Det kan man trygt si. En ting om er jo at hver dag har vært en episode. Ja. Det... Det er som oftest det i spillet. Det er jo det også i originalen. Altså, i episode 5 da, så er man også en psykopat-dama, eller psykolog heter det vel. Da. Ja, noe vil jeg vel kalt det, det. Ja. Og ja, hva er det å si om det, man tror? Ja, for det, vi får jo se litt sånn flashback, fordi det er også noe vi har kanskje glemt å nevne. Hun har jo vært, for hovedpersonen var jo en, hva heter det på norsk? Hun har jo vært, for de har jo mistet faren og moren. Så hun har jo vært på, ikke, er det barn, det, jeg vet ikke om hun var på barnehjem, hun har vært på sånn fosterunge, eller hva det heter. Ja. Ja, fosterhjem. Ja. Og så har hun tydeligvis hatt litt problemer hos både psykolog og mye som skjedde. Ja. Det er jo det som også, de har jo, ja, det er jo en grunn, det er litt av grunnen til hvorfor han ikke har sett broren sin på så mange år. Ja, og siden plutselig nå, så får man jo liksom i dette her, ja, hva skal man si, i underbevisstheten og sånt, og plutselig så ser man jo Gabe igjen i levende livet, altså, med at de sier at, men du er jo død, liksom, altså, ja, samme det vel, det, de fleste er død. Altså, ja, det er jo... Da sitter man jo på sykehuset, og så spiller man sekvens flere ganger, med at faren kommer ut og ber, det, og liksom ber dere slutte å krengle, og sender deg inn til mora. Siden når man kommer bort til mora, og da plutselig så sitter man tilbake i stolen. Det er litt sånn, ja... Det er en spesiell sekvens. Ja. Det er en spesiell sekvens. Ja, men det er stilig gjort måte å liksom vise en backstory på disse tingene her da. Ja. Fordi det er jo veldig tydelig at humor og lever ikke så veldig mye lenger enn dette her. For Nei. For på et tidspunkt så er man jo plutselig hjemme og... Det er kun, liksom, da er det jo kun faren som har ansvar for dem. Og det går litt gale mellom Gabe og han. De er ikke sånn BFFs, akkurat. Nei. Og så måker faren til Alex. Mejuner. Og da... Løpefart og virkelig bare knytte nevrene ned. Ja. Neida. Og da er det jo... Da får han jo helt angst av det, liksom, og han stikker av. Ja. Og det er liksom sånn... Det er hennes siste minner med faren. Det er jo en god måte å avslutte på nå. Ja, ikke sant. Han skulle bare ut og kjøpe melk. Nå. Ja. Og, men dette er jo en relativt viktig del for at man skal på en måte, ja, for å gjøre det ekstra spesielt liksom, når man går rundt i nære gruver da. Ja. Så ser man jo at, ja, her har jo, her har faren jobba. Og ikke overlevd. Stemmer. Det er jo det som er litt av den her...
Fordi han, hva heter han der, han som Jed? står bak alt det der? Ja, for han, Jed. han har jo, ja, for han har jo egentlig blitt, på en måte, byen tror jo at han er på en måte en helt, fordi han har liksom fått opp rykte om at han redda masse folk her. Her så lot han jo bare folk viser... gå i døden, på en måte. Ja, for det er jo det som egentlig er sannheten, er at... det er vel han som også sender dem ned dit, selv om han vet at eksplosjonen skal skje. Men i hvert fall så redda han i hvert fall ingen, da. Som han sa og har fått status for, liksom. Ja. Så ja. Og en av de, jeg tror det var 7 menn som døde den gangen. Og en av dem da var faren. Det er alltid 7. 7 er et tall. For, det er et magisk tall. Men ja, da tar man jo stormen inn på møte. Hva type møte er det egentlig? De skal vel på en måte... Det, jeg husker ikke nøyaktig, jeg vet ikke hvorfor de har et møte, men de snakker jo om den her bedriften, og at den skal ha og ulykken fortsatt. Og, ja. Så de skal jo ha en eller annen vote. Ja. For, ja. Et eller annet. En vote som er veldig viktig, budget, i alle fall. Det har noe med der gruvefirma og sånt i alle fall gjør. Ja, det er et eller annet med den gruvedriften. Ja. Men hva det... Det kommer ikke... Jeg fikk ikke helt klarhet i det, liksom. Jeg husker ikke det nå, selv. Ja. Men da kommer man inn. Og så er jeg jo helt mørbanket ut, og da bør jo folk, eller da bør man jo være litt troverdig i alle fall. Og så det, kan man jo velge mellom å si liksom, man kan starte sett, liksom greier med fuck you liksom. Man tar liksom bare si alt som det er. Og så er det jo folk som tenker at kanskje du er jo gal og mye forskjellig sånt. Steff er heldigvis å backe deg. Og her så lurer jeg på liksom, Ryan hadde vel kanskje backa deg om det hadde vært noe mer greier der. Om på en måte hadde møtt Ryan på taket. Alt sånt. Ja. Ja, nei, for det er jo det at det er jo her på en måte valg den har mest betydning, er jo på en måte hvem som støtter deg her. Yes. Men om Life is Strange hadde vært en japansk spilserie, så hadde nok sikkert hatt muligheten til å romance av begge. Garantert. Det hadde man sikkert. Og de hadde hatt 4-5 stykk til du kunne romance sikkert også. Det hadde sikkert gått. Men ja, flere, de sier meningen sine og forskjellige sånne type ting. Jeg sier at ja, at det finnes hjelp, du vet. Sier basically, legg deg inn. Men så tar man og penetrerer minden til Jed. Og sier akkurat det som han ikke vil at du skal si, på en måte. Ja. Og så får man jo svar, eller et valg, enten å forgive han, eller å liksom, ja, screw you. Ikke, ja, da, enten tilgi han eller ikke tilgi han. Ja, da tilga jeg han. Jeg tilga han også. Ja, jeg gjorde ikke det. Ja.
Da... Kaim Øystein. Ja. Han er en slemming. Ja, slem slemming. Jed begynner i hvert fall å grine. Han kjøpte meg jo for 10 minutter siden. Ja. Men skjedde noe mer når du ikke får gang? Nei, det skjedde det samme. Han tilstod alt. Men sa, liksom sa han det høyt på en måte, eller så bare at han knakk? Det er akkurat nøyaktig. Jeg skulle bare at han tilstod. Ja, vi hører på en måte uansett. Ikke at han tilstår på den måten, men alle ser og skjønner det på en måte. Men det er sånn, der er at man griner, og man ser liksom at, ja. Ja. Det er relativt, en relativt sterk scene. Mm. Og så... et annet valg som man får er jo etter hvert om man vil... ja, enten å bli i byen og sende Steff av gårde, eller så bli i byen med Steff, eller dra ut sammen med Steff. Mm. Og da føler jeg at det spillet har veldig sterk på ene siden, at liksom det å bli i byen, for da ser man jo på en måte en sånn der, ja, en montasje liksom, av hvordan det vil være å bo der og sånt. Men man får jo ikke se noe egentlig fra liksom livet på veien. Og det tynger jo valget på den ene siden, og da lurer jeg på, Øystein, tok du og ble i byen, eller? Jeg dro. Du dro? Ha det! Hvordan er det når du drar? Du tar bare, du kan enten ende opp med, jeg tror du får, for jeg tror jeg endte opp med å dra med ho, ja, siden det vet jeg, jenta. Ja. Jeg tror du tar bare, jeg husker ikke nøyaktig hvordan det ender, men det gjør, jeg husker bare at du tar bussen, basically. Ja. Ja, ja. Nå prøver jeg, ja. Ja, vi ble hvertfall i byen. Yes, og det er vel da må sende at de spiller D&D, og bare være med hjertet mitt. Så da neste spill er Life is Strange, The D&D Experience. Ja, når kommer det? Det kommer, har release om 2 minutter. Ja, det blir Life is Strange Natural 20. Ja. Det er 102 episoder hvor du bare spiller D&D i 7 timer hver episode. Ja, det var... Jeg har skippet den, ja. Det er nice. Da hadde det vært det eneste Life is Strange-spillet jeg ikke hadde spilt. Men. Ja. Nei, men... Da er man jo i mål med det, liksom, men... Da er det jo, hva tenker dere om spillet? Hvordan, ja. Lever det opp til resten av serien? Ja. Ja, altså. Jeg spilte jo Life is Strange 2 for første gang i år også. Og jeg synes True Colors var bedre enn 2-1. Der er jeg enig. Jeg likte True Colors bedre enn 2-eren. Det er liksom, jeg vet ikke hvorfor, men jeg føler liksom at Life is Strange, da skal det være kvinnelig hovedkarakter. Jeg føler mye mer med i da, enn med den jævla meksikanske gutten som løper rundt og var tøff, eller tøff. Jeg er mer sånn, fordi mitt problem, jeg liker litt den der at de har en uke på en måte. At det er fordi jeg føler liksom at toeren gikk for stort. Litt for lang tid mellom... fordi hele den historien utstyrer seg på cirka et år. I Life is Strange 2. Ja. Og så er det at de går alt for stor skala, synes jeg. Det blir så voldsomt.
Jeg liker litt mer det der at Life is Strange er litt sånn... Altså, den første er jo bare, skjer jo bare på en skole. Og det skjer i løpet av en uke, liksom. Men det er liksom ikke så... Ja, for jeg synes det blir så voldsomt. I hvert fall slutten i Life is Strange 2 med... det blir litt for mye. Ja, jeg er enig. Og så ble det jo ekstra tung for meg, siden jeg spilte episode 1, 2 og 3. Og så mistet jeg save-filen. Og da fikk jeg meg en jævlig stor psykisk knekk, og da var det mindre givende å spille episode 4 og 5, når jeg da ikke hadde valgene mine ifra de tre foregående episodene. Ja, det skjønner jeg også. Jeg orket ikke å sette meg ned og spille 9 timer på nytt. Yes. Nå er det jo ikke Life is Strange 2 som du snakker om. Det er jo True Colors. Nei, det er en annen dag. Nei, men overall, jeg likte det, ja. Det var jo... jeg ga jo den her spillet i året. Glemte... når vi skulle... ha sånn... eller kåring eller sånt. I spillfeltprisen. Mm. Mm. Så jeg likte det. Jeg liked it. Jeg jo likte det, liksom, og det er litt sånn, jeg likte hovedpersonen. Og det vil jeg si er veldig viktig i et storybasert spill, å like, liksom, protagonisten. Så absolutt. Det er litt sånn... Hun var liksom så litt sånn, ja, hva skal vi si? En litt moderne protagonist, følte jeg. Hun var i 10 år. Ja. Så det er litt sånn, det, ja, en kul person, rett og slett. Og da var liksom, da brydde jeg jo på en måte om kjebnen hennes. Da er det viktig at hun skal få et godt det liv. Det hjelper. Hvis du liker protagonisten. Men skal vi kanskje ta og gi deg en liten anmeldelse, på en måte, gi deg en score? Ja. Ja. Hvem vil begynne? Fra med kalkulator. Jeg vil gjerne ta... jeg vil gjerne høre Jotto først, siden Jotto var den som spilte det nyligst. Ja. Jeg synes dette her er et veldig, det er jo et veldig bra spill. Sånn, tok, det er jo sånn som alle Life is Strange-spill, at liksom første episoden går litt trått liksom i starten, for man skal liksom introdusere universet og alt mulig sånt. Så i hele sin trykket så tar jeg egentlig ikke det noe særlig med i beregning. Ja. Så, og med for eksempel i episode 4 og sånn, så var det jo, ja, det var en helt fantastisk episode. Og det var flere av karakterene som jeg likte, og det betyr jo Bitleto. Så jeg havner nok på en 9-er på True Colors. Ja. Mm. Ja, Øystein, vil du? Jeg kan godt ta neste. Jeg likte veldig godt dette spillet. Jeg synes det er en veldig fin by, og jeg liker så å si alle karakterene som er i den byen. Jeg liker at de... For det her var jo på en måte... Altså, jeg liker at de på en måte gikk ned igjen i skala fra 1 til 2-eren. At de gikk litt tilbake til røttene. Jeg liker historien. Jeg synes den har et spennende, i hvert fall et veldig spennende klimaks. Jeg er på en 8. 8 av 10. Deg. Ja, jeg likte det som sagt veldig godt. Ikke favoritt Life is Strange-spillet, men som jeg sa, definitivt bedre enn 2-eren. Koste meg, hadde det egentlig aldri kjedelig, gi det en 9 av 10. Ja. Og da, hvis vi tar og deler 26 på 3, så blir det 8,67. Men man kan si
8,6 ble den. Nice. Ja, det er... det er jo en grei karakter, vil jeg inn og si. Det er en ganske sterk karakter, det. Det skal man jo ikke klage på. Dette her er jo, blir jo ikke på en måte, siden man rymmer jo ikke spill. Men ting med hardspoiler, spill med hardspoilerkester av, de får selv om karakteren på siden, liksom. I spillmuren-dokumentet, så har man liksom lagret, liksom, det man synes. Sånn, ja. Fordi alle spill som lager spoilercast av, det vil jeg si at da er de selvskrevne inn i spillmuren. For da er det relativt greit dekka, vil jeg nå si. Yes. Men, da er vi vel egentlig i mål med Life is Strange True Colors? Ja, vi er vel egentlig det. Ja, da kan vi vel ta et visdomsord. Ja, det er klart det. Dagens visdomsord er som følger. If the middle of the journey of your life... I found myself within a dark woods where the straight way was lost. Yes. Og dark. Og da kan vi bare ta og si takk for at du hørte på. Hvor enn du tok og hørte på? Må sjekke ut linken i beskrivelsen. Og så hjertelig. Farvel fra Radio Nordre. Media.